I 4.13 så skal vi finne de lokale ekstremalpunktene til denne funksjonen her ved hjelp av regning. Så f av x ligger 8x i tredje, pluss 81x i annen, minus 42x, minus 8. Og nå kunne vi jo da ha tegnet opp denne grafen her i GeoGebra for eksempel, og så sett hvor man har eventuelle lokale ekstremalpunkter. Men vi skal bruke regning, så vi skal ikke tegne opp grafen i det hele tatt. Nå skal vi være ganske strikte med at vi skal bare regne oss fram til den. Oppgave A, det er det første vi må gjøre, vi må finne den deriverte. Så det er en grei affære nå. Så df dx er da lik den deriverte av de enkeltledda der, altså df dx av 8x i tredje pluss 81x minus 42x minus 8. Sånn. Her kan vi bruke hovedformelen på alle ledd, og vi får 8 ganger 3 er 24, x 3 minus 1 er 2, pluss, her skal det stå en annen, 2 ganger 81 er 162, x 2 minus 1 er 1, minus 42x, stryk bort x-en, og så minus 8 blir 0. Så dette er jo da et kjapt svar. Så på oppgave B, så får vi oppgitt at vi kan faktorisere den deriverte ved hjelp av 6 ganger x minus 1 ganger x pluss 7. Her har vi egentlig brukt ABC-formelen bak teppet, men ofte så er det jo sånn da at hvis vi ikke har som hovedhensikt å teste dere i ABC-formelen, så kan det godt hende at vi oppgir disse nullpunktene. Så her har vi da oppgitt nullpunktene som vi har hatt. Så siden f derivert av x er lik 6 x minus 1 ganger x pluss 7, får vi. Ja, det vi vet er at den deriverte skal være 0. Så setter vi inn da 6 x pluss 7 er lik 0. Som gir to kandidater. Nemlig x lik 1 eller x lik minus 7. Så vi har to punkter på den grafen her hvor stigningstallet er flatt. Noe mer vet vi ikke. Så vi vet ikke om det er toppunkt, bunnpunkt eller et vendepunkt. Så oppgave C, så skal vi da bruke andre derivasjonstesten for å bestemme eventuelt topp og bunnpunkt. Det første vi må gjøre da, er å finne den andre deriverte for f-derivert. Så vi husker at f-derivert av x, det var lik 24x i annen, pluss 162x minus 42. Nå skal vi finne den dobbeltdereverte, så da kan vi da av den deriverte er da lik den deriverte av dette uttrykket der. Minus 42. Sånn. Igjen så bruker vi bare hovedformelen ganske kjapt. Vi får 24 ganger 2 er 48x, pluss 162. Ok. Så den dobbeltderiverte er da gitt ved dette her. Og vi har to kandidater. X var 1, eller x var lik minus 7. Og det vi skal finne ut nå er hvilket fortegn den dobbeltderiverte har. Sjekker fortegn til dobbeltderivert i punkter. Så sjekker for x lik 1. Nå skal vi da prøve å avgjøre om dette her er en topp eller en bunn. Kanskje det også kan være en
en, et vendepunkt, det får vi se. Så for x lik 1, da setter vi inn 1 her. Så vi får f dobbeltdrevert i punktet 1 er lik 48 ganger 1 pluss 162, som er 210. At det er 210, altså at det er tallet 210, det er ikke viktig. Det som er viktig her er at den er positiv. Dette er et positivt, positivt tall. Og hvis den dobbeltderiverte er positiv, da er vi i et bunnpunkt. For da stiger den, sant? Han starter med å synge, han starter med å bli, være veldig bratt, og så blir den mindre og mindre bratt, altså med andre stigningstallet stiger, og så stiger det, så stiger det, så stiger det. Så da stemmer det positivt. Så med andre ord, andre derivasjonstesten sier da at x lik 1 er et bunnpunkt. Okay. Så sjekker vi tilsvarende for x lik minus 7. Og da er spørsmålet da om minus 7 er nok til å skape et toppunkt. Så da setter vi inn dobbeltdrevert av minus 7 er lik 48 ganger minus 7 pluss 162. Vel, 4 ganger 7 er 28, så altså 280, pluss 56 er 236. Så det er minus 236 pluss 162. Nå er det ikke så viktig hva dette tallet her blir. Det som er viktig for meg er at det er negativt. Denne er større enn den, så det er negativt. Med andre ord, andre derivasjonstesten sier da at x lik minus 7 er et, vel, når det er negativt, da er det et toppunkt, sant? For da blir den starter med å være bratt, starter med å være bratt, og så blir den svak, og så synker den, og så blir den negativ. Så da synker den. Er et toppunkt.